Dette Seto Exfoliating Polish, og jeg bare elsker denne her. Bruker denne her etter rens 2 ganger I uka. Det som så spesielt med denne, at den inneholder runde magnesiumkrystaller, som med å øke blodsirkulasjonen og fjerne døde hudceller. I tillegg så blir huden glatt, jevn og veldig myk. Magisk!